Kjære alle sammen, da skal jeg ønske dere hjertelig velkommen til møte om mingling. Særlig velkommen til dere som har vært bidragsytter i årets løp til energi og klima som skribenter. Og det ganske mange etter hvert som ytrer seg om viktige saker og ting. Takk også til støtteannonsører, de trenger vi flere av. Jeg skal si noen innledende ord om Klimastiftelsens arbeid med klimarisiko og det vi har gjort i energi og klima. Altså, vi har jo prøvd hele tiden på en måte å gripe tak i en del ting som vi har sett at kommer som store saker internasjonalt. Og forsøke å legge det liksom, til rette for et norsk publikum. Jeg ble påminnet av det her i går da det var en treårsmarkering på Facebook for Lord Browns innlegg i et eller annet sted i London om at klima innebar en existential threat mot oljenæringen. Og det sånn som vi i dag grep fatt i og tok med oss. I vinter så hadde vi et svært prosjekt gående finansiert av finansmarkedsfondene som endte i rapporten Klima som finansiell risiko. Vi har også tatt og lagt til rette en del av arbeidet fra denne Task Force on Climate-Related Financial Disclosures på norsk. Nå i høst så har vi gitt ut en rapport sammen med WWF om oljenæringen og statens klimarisiko. Så vi har mast om dette en god stund. Det veldig hyggelig å da kunne ønske velkommen til Martin Skanke, som akkurat har blitt utnevnt til å lede regjeringens ekspertutvalg for klimarisiko og betydningen for norsk økonomi, som det heter. Skanke, han var en av de internasjonale ekspertene som var med dette arbeidet under Michael Bloombergs ledelse i denne Task Force on Climate-Related Financial Disclosures. Det de har gjort er jo å lage retningslinjer for klimarapportering i selskaper. Banebrytende arbeid, som har fått stor innflytelse verden over. Jeg skriver et eksempel på det. Den første nyheten knyttet til dette utvalgets rapport, som jeg da merket til, det var at han, Ben van Burden, han Shell-sjefen, han hadde fått klimabonus i lønna si. Han hadde fått inn en passus om at han skulle, hvis han gjorde alt riktig, så ville han få høyere lønn. Og det, sånt nå funker jo. For CEOs. Skanke har tidligere vært ekspedisjonssjef i Finansdepartementets avdeling for formuesforvaltning og har hatt ansvar for investeringsstrategi og utformingen av etiske retningslinjer for oljefondet. Altså, det ingen som så kompetent på dette som snakker norsk som mannen vi nå skal høre. Vær så god. Tusen takk for den veldig generøse innledningen. Det hyggelig å være her. Jeg skal holde flere foredrag denne uken. Et av dem her i kveld, og i morgen tidlig 8:30, internrevisjonsforeningen om risikostyring i finansinstitusjoner. Så det noen liker møter sent på kvelden med øl, og andre liker å ha tidlig om morgenen. Jeg må dessverre gå på begge deler. Så jeg har blitt bedt om å snakke om dette utvalget. Jeg får begynne med å si at vi har jo så vidt kommet i gang, så ikke forvent noen store nyheter om konklusjoner fra utvalget. Jeg liker godt å prate, særlig om meg selv, men i dag har jeg tenkt først og fremst å lytte. Jeg har tenkt å si litt om mandatet til utvalget og noen tanker om hva det innebærer. Så skal jeg si litt om det denne arbeidsgruppen om klimarisiko for selskaper som ble nevnt nå, og gå litt gjennom det, for jeg tror det har en viss relevans for hvordan man kan tenke om klimarisikorapportering. Og så til slutt skal jeg si litt om noen paralleller, mulige lærdommer fra det arbeidet som vi kanskje kan trekke inn i å tenke på klimarisiko på landnivå. Men først, kanskje litt rundt, ja. Først litt om det analytiske rammeverket. Og mandatet vi har fått. Så i mandatet står det at vi skal identifisere antatt viktige globale klimarelaterte risikofaktorer og vurdere deres betydning
for norsk økonomi og finansiell stabilitet. Så mandatet er selvfølgelig mye lengre, det et par sider, men det et par nøkkelsetninger. Dette en av dem. Så i denne ene setningen det mange ord man kan diskutere og problematisere. Så noen av dem hva de mest sentrale globale klimafaktorene? Så det jo mange slags typer risiko i verden. Så hvis vi skal snakke om klimarisiko, så vi nødt til å prøve å skille mellom den type risiko og annen type risiko i markedene. Hva mener vi med risiko? Jeg tror vi alle har et slags intuitivt forhold til risiko som noe som vi helst ikke vil ha. Men det mange måter å definere risiko på. Det forskjell på risiko og usikkerhet. Noen ganger tenker vi på risiko som sannsynligheten for at det går veldig dårlig. Andre ganger tenker vi på risiko som spredning rundt en eller annen forventet verdi. Altså usikkerhet om lønnsomheten i et prosjekt, for eksempel, risiko. Så hva slags type risikomål det som relevant i denne sammenhengen, og hvordan skal vi tenke på risiko i denne sammenhengen? Et fint ord som økonomer liker å bruke, transmisjonsmekanismer. Det handler om at det oppstår noe risiko der ute, og så skal det slå inn i norsk økonomi på en eller annen måte. Men gjennom hvilke kanaler? Så en åpenbar kanal det kan virke gjennom jo for eksempel oljeprisen. Men det kan være andre kanaler også, for eksempel verdien av finansielle plasseringer, gjennom vår handel, gjennom utvikling i økonomien i andre land som vi handler med. Det mange måter dette kan slå inn i norsk økonomi på. Vi må prøve å kartlegge og forstå hvilke mekanismer som mest viktige. Hva mener vi med norsk økonomi? Jeg skulle tro at det var nok så selvforklarende, men det det jo egentlig ikke. Det mange måter å tenke på norsk økonomi på. En måte å tenke på norsk nasjonalformue. Sant? Verdien av vår humankapital, som den desidert største delen av nasjonalformuen. Vår realkapital, investeringer i bygninger, veier, hus, videre. Vår finanskapital, altså den finansformuen vi har spart opp. Og våre naturressurser. Vannkraften, oljen. Men det sier jo ikke noe om hvilke sektorer som sitter med klimarisiko. Det først og fremst offentlig sektor? Ja, en del risiko ligger åpenbart der. Det jo staten som mottar det meste av oljeinntektene, for eksempel. Ikke bare staten, det også mye oljeinntekter i privat sektor. Kommunene sitter med mye risiko for infrastruktur. Vannskade, som vi nå ser, flommer og så videre, rammer jo mye kommunal infrastruktur. Og hvor mye av dette ligger egentlig i privat sektor? Hvor mye ligger for eksempel i bankene eller forsikringsselskapene? Så det mange måter å tenke på norsk økonomi, og jeg tror vi må gå på noen nivåer under liksom nasjonalformuebegrepet og gå ned og se litt på hvilke sektorer i norsk økonomi det som sitter med ulik type risiko. Og så vi jo blitt spesielt bedt om å se på forholdet til finansiell stabilitet. Så hvordan det mulig at klimarisiko avlærer seg i finansinstitusjonene? Så det må vi se litt på, hvordan den type risiko for eksempel prises i finansmarkedene, hva vet vi om det? Og det vi gjort en del forskning på, så vi får prøve å sammenfatte det og sette det inn i denne konteksten. Men mandatet inneholder en viktig setning til, eller det flere viktige setninger, men jeg skal vise bare en. Hvis vi bare hadde gjort dette, så kunne vi kommet opp med noe som jeg tror hadde vært akademisk sett interessant. Men i tillegg så ønsker vi at det vi gjør skal være nyttig. Og hvordan kan bedre forståelse av risiko være nyttig? Jo, det først og fremst nyttig hvis det fører til at vi tar bedre beslutninger enn vi ellers ville gjort. Ja. Så verdien av å kunne mer om risiko at det lar oss ta bedre beslutninger. Så
Dette punktet et viktig punkt. Det står, vurdere eventuell metodikk for at private og offentlige virksomheter, herunder finansinstitusjoner, skal få et faglig grunnlag for å kunne analysere og håndtere klimarisiko på best mulig måte. Og da vi i nærheten av dette oppdraget som denne arbeidsgruppen under Michael Bloomberg fikk, for det handlet om å skaffe et godt beslutningsgrunnlag for at private virksomheter og investorer kunne ta denne type beslutninger. Så det en del av mandatet, etter mitt syn en viktig del av mandatet. For det viktige over tid jo at vi tar så gode beslutninger som mulig, fordi at det de beslutningene vi tar løpende som påvirker den klimarisikoen vi har. Og noe av de beslutningene vi har tatt litt sånn at gjort gjort og spist spist. Vi har bygget de veiene vi har bygget. De ligger der. Og de vil ligge der i 100 år. Eller i hvert fall flere ti år. Men det vi kan gjøre bedre og de beslutningene vi skal ta fremover. Så hvilke beslutninger det som tas i samfunnet som påvirker vår klimarisiko, og hvem tar disse beslutningene? Det jo ganske viktig punkt å kartlegge. Og det skjønner vi jo mer av hvis vi skjønner hvilke sektorer denne klimarisikoen relevant for. Dette beslutningsgrunnlaget godt nok? Og hva det som kjennetegner et godt beslutningsgrunnlag? Så på hvilken måte kan du forbedre beslutningsgrunnlaget? Hva det som skal til for at du tar bedre informerte beslutninger som har relevans for klimarisiko over tid? Og så det denne arbeidsgruppen med det forferdelige akronymet TCFD, Task Force on Climate Related Financial Disclosures. Det jo en internasjonal standard. Jeg mener at det har ikke noe hensikt for utvalget å lage en ny norsk versjon av den. Vi må heller sørge for at en internasjonal standard brukes. Men det naturlig å tenke på, det noe tiltak vi kan komme med som kan øke utbedrelsen av denne i privat sektor? Og kan vi lage noe tilsvarende for offentlig sektor? Så da hadde jeg tenkt å snakke litt om dette arbeidet. Så arbeidsgruppen ble annonsert under klimatoppmøtet i Paris i desember 2015. Vi begynte å arbeide på nyåret i 2016. Rapporten vår kom nå i sommer. Det første vi gjorde var å kartlegge eksisterende klimarelaterte rapporteringsrammeverk. Det finnes ca. 400 av dem i verden. Med litt forskjellig innretning, litt forskjellig fokus, vedtatt på ulike nivåer. Hvis man skal si veldig, veldig, veldig overforenklet, si hva de dreier seg om, så de i stor grad laget ut fra et perspektiv om at selskapene skal holdes ansvarlig for de utslippene de bidrar til. Så det veldig mye fokus på selskapenes utslippsrapportering. Og gjennom den rapporteringen så synliggjør man hvilket bidrag selskapen har til klimaendringer. Men hvis du en investor i disse selskapene, så egentlig ikke hovedspørsmålet hvordan påvirker selskapene klima. Spørsmålet hvordan påvirker klimaendringer og klimapolitikken selskapene finansielt. Det det relevante spørsmålet. Og det var vårt utgangspunkt. Hvorfor var vi så opptatt av investorrollen? Hvorfor var vi så opptatt i dette arbeidet av å lage et beslutningsgrunnlag som var rettet inn mot investorenes behov? Ja, svaret på det at investorene har en nøkkelrolle i omstillingen av hele vårt energisystem til et lavkarbon energisystem. Grunnen til det at det finansnæringen som bestemmer hvilke selskaper som skal få finansiering og hvilke som ikke skal få det. Det bestemmer investorene gjennom de investeringene de gjør i selskaper og bankene og andre långivere gjennom de lånene de gir til selskaper. Vi vet at vi skal gjennom en omstilling til et lavkarbon energisystem. Og vi vet at det vil føre til store endringer for mange sektorer og næringer. Vi vet ikke i hvilken grad den omstillingen vil skje gjennom at eksisterende selskaper omstiller seg,
eller ved at eksisterende selskaper bygges ned og nye bygges opp. Sannsynligvis vil det være en blanding av begge deler. Noen selskaper vil klare å omstille seg, andre vil ikke klare det og vil bli erstattet av nye selskaper. Vil fremtidens elektriske biler bli laget av Tesla og nye aktører, eller vil det bli laget av dagens bilprodusenter? Vil dagens olje- og gasselskaper klare å omstille seg til å bli energiselskaper som leverer fornybar energi, eller vil deres rolle bli tatt over av nye selskaper? Og svaret er både og. Det vil være en blanding av begge deler. Men for investorene er det avgjørende viktig å skjønne hvilke selskaper det er som vil klare seg, og hvilke som ikke vil klare seg. Hvis du har investert i et selskap som du tror vil klare den omstillingen, så kan du være tilfreds med å la det selskapet ta de pengene de tjener i dag og reinvestere i sin egen virksomhet. Hvis du ikke tror at dette selskapet vil klare å omstille seg, så må du gå til det selskapet og si: jeg tror ikke på dine omstillingsplaner. Jeg vil ha pengene mine ut i form av høyere utbytte nå, så jeg kan ta de pengene og investere i noe annet. Så dette er den rollen finanssektoren spiller i en markedsøkonomi. Her har finanssektoren og samfunnet ellers helt sammenfallende interesser. Jo bedre selskap finansnæringen er til å identifisere hvilke selskaper som vil klare å omstille seg og hvilke som ikke vil klare å omstille seg, desto mer vil de tjene på sine investeringer, og desto mindre vil de tape på sin utlån. Og jo bedre de er til å gjøre det, desto raskere vil denne omstillingen gå, fordi at de selskapene som klarer å omstille seg vil få lov til å omstille seg, og de selskapene som ikke ville klart å omstille seg, får ikke lov til det, og pengene blir trukket ut og investert i noe annet. Det verste som kan skje for omstillingen til et lavkarbonsamfunn er at de gale selskapene får sitte og investere penger. Derfor er det så utrolig viktig at vi får et beslutningsgrunnlag som gjør det mulig for finanssektoren å ta denne type beslutninger. Og selvfølgelig at finanssektoren både forstår den rollen og klarer å fylle den rollen. Så det var det utgangspunktet vi hadde for å komme frem til et rapporteringsrammeverk. Og det rammeverket er i utgangspunktet ganske enkelt, for det er én side. Det er dette, med noen spørsmål. Og så er det en rapport med masse vedlegg og masse forklaringer og sånn, og en del utdypninger for ulike sektorer. Jeg skal ikke gå gjennom alt dette. Jeg skal bare kommentere et par av disse punktene. Først legg merke til de fire hovedkategoriene. Den ene er det vi kaller governance. Governance har å gjøre med styringssystemer, altså hvordan bedrifter styres. Hvem tar beslutninger? Det andre er strategi, så er det risikostyring, og så er det hvilke risikoindikatorer man bruker. Så det siste er jo mye mer teknisk på lavt nivå, og det første er på veldig høyt nivå. Det aller første spørsmålet vi stiller er: describe the board's oversight, the board's, altså styret, describe the board's oversight of climate-related risks and opportunities. Beskriv hvordan styret arbeider med å identifisere klimarelatert risiko og muligheter. En forutsetning for at du skal tro at et selskap vil klare å omstille seg, må jo være at styret har dette på sin dagsorden. Hvis klimarisiko er noe som en eller annen person i en bærekraftsavdeling jobber med for å lage en glossy bærekraftsbrosjyre, så er det ikke så veldig troverdig at selskapet vil klare å omstille seg. Ja. Men hvis styret har dette på sin dagsorden, så er det langt mer troverdig. Det er jo ikke noen garanti for at de vil klare det, men det er en betingelse for at de vil klare det. Derfor så tenker vi at dette er viktig. På strategi skal jeg bare nevne én, og det er den siste her, 2C, altså nummer C under strategi. Det står: describe the resilience of the organization's strategy, taking into consideration different climate-related scenarios, including a 2-degree or lower scenario. Hva betyr det på godt norsk?
Jo, det betyr, fortell meg hvordan du har tenkt å tjene penger hvis vi når målene i Parisavtalen. Hvordan har du tenkt å tjene penger i en sånn, i et sånn virkelighet? Så dette er rapportering om en form for stresstest. Vi vil vite hvor robust strategien din er, og hvordan du kan tjene penger dersom vi lykkes med klimamålene. Og vi har brukt mye, dette var det vi brukte aller mest tid på. For jeg tror det er det som er nøkkelen. Hvis du tror at selskapene kan tjene penger, hvis de har en god historie å fortelle her, om hvordan de skal tjene penger i et 2-grader-scenario, så kan du si, bra, sett i gang. Vi skal følge med selvfølgelig, men i utgangspunktet, sett i gang. Hvis de ikke har en god historie, da må investorene gå til selskapene og si, hør her, dere får ikke lov til å investere mer penger. Kutt ned investeringsbudsjettet deres og betal oss utbytte i stedet. De pengene kan vi bruke til noe annet. Så dette er nøkkelen. Og vi har laget et eget vedlegg til rapporten, som går ganske detaljert inn i mange av de. Altså, dette er jo ikke enkelt. Vi er jo ikke i nærheten av å være der at vi på en enkel måte liksom kan knipse i fingrene og så komme opp med dette. Det krever jo masse arbeid og forståelse. Men jeg tror vi er på et riktig spor, og så krever det mye arbeid å videreforedle den tanken. Og vi har beskrevet mange av utfordringene, dilemmaene, i et eget teknisk vedlegg til den rapporten vår som ligger på nettet for de som er interessert. Så dette er egentlig etter rammeverket. Vi skal fortsette arbeidsgruppen, i hvert fall frem til september neste år. Så skal vi lage en oppsummeringsrapport over hvordan dette ser ut til å bli tatt imot i markedene. Men det selvfølgelig vil implementeringen av dette ta lang tid. En av de andre hattene jeg har er at jeg er styreleder i noe som heter Principles for Responsible Investment, som er en FN-tilknyttet organisasjon for ansvarlig investeringsvirksomhet. Så vi har ca. 1800 medlemsbedrifter i 50 land, forvalter til sammen rundt 70 000 milliarder dollar. Dette er pensjonsfond, banker og andre som er i finansmarkedene. I Norge har vi medlemmer som Oljefondet, Folketrygdfondet, Storebrand, KLP, DNB. Så vi kommer til å ta dette rammeverket ut, eller vi holder på å ta dette ut til investorene. Og vi gjør to ting. Det ene er at vi sier, bruk makten du har som eier til å kreve at de selskapene du har investert i rapporterer etter dette formatet. Og det andre vi sier er, invester i kunnskap internt, slik at du skjønner de rapportene du får. Ja. For det holder jo ikke bare å få en rapport. Du må jo klare å tolke det som står der, og bruke det til noe når du skal ta beslutninger. Så dette er et langt lerret å bleke, men det er veldig, veldig stor interesse blant investorer for dette, fordi de ser at dette er nyttig for å bevare og øke de verdiene de er satt til å forvalte. Så helt til slutt, hva kan vi lære, kanskje, av dette? Og jeg sier at dette er work in progress, og dette har mer karakter og høytenkning. Vi skal jobbe med dette et år. Men det er for noen ting som har slått meg. Og det ene er understreke betydningen av gode beslutningsprosesser hvor klimarisikovurderinger er integrert. Klimarisiko kan ikke være et eget liksom haleheng til beslutningsprosessene. Det må være integrert akkurat som man integrerer andre typer risiko. Betydningen av et godt informasjonsgrunnlag, sant? At vi får frem de relevante tingene, og bare det, ellers så blir det jo, rukner du i en flodbølge av informasjon. Dette er også en viktig lærdom. Konsistens i vurderinger og beslutninger på tvers av selskaper og sektorer. Aller helst ønsker vi jo at de ressursene vi har, arbeidskraft, kapital, skal settes inn der hvor de har høyest avkastning. Da må vi jo vurdere dette noenlunde konsistent på tvers av sektorer. Så dette er et viktig hensyn. Vi bør nok skille mellom hvordan disse beslutningene vi tar påvirker klima, og hvordan klimaendringer og klimapolitikk vil påvirke verdien av de beslutningene vi tar. Så hvis dere leser Nasjonal transportplan,
så er det et avsnitt der om klima, som er bra og nyttig. Og det står om hvordan disse investeringene vil påvirke utslippene av CO2. Det er viktig fra et klimapolitikkperspektiv. Ja. Men fra et investeringsperspektiv så ønsker vi jo også å vite, hvordan vil egentlig klimapolitikk og klimaendringer påvirke lønnsomheten ved disse investeringene? De veiene vi bygger nå skal vi jo ha i mange, mange ti år. Og de innebærer jo store arealinngrep mange steder. Hvor stor kapasitet trenger vi egentlig for et transportsystem i en lavkarbonverden? Og det finnes ikke noen enkle svar på det, men det er en type spørsmål som jeg tror det er nyttig å ha bevissthet rundt for å foreta beslutninger som står seg også i et klimaperspektiv. Og da handler det ikke bare om hvordan vi påvirker klima gjennom de beslutningene, men også hvordan klimaendringer og klimapolitikk påvirker avkastningen eller lønnsomheten med de beslutningene vi tar. Stresstester og scenarietenkning, det er en nyttig måte å skjønne litt av de mekanismene som driver lønnsomhetsvurderingene. Men det er veldig, veldig krevende. Og det er ikke noe man innfører over natten. Men dette arbeidet er jo på gang i privat sektor nå, gjennom denne rapporten. Og det er elementer i det som jeg tror kan være nyttig i en bredere sammenheng. Og så er det den rollen som kapitalmarkedene har i å fordele kapital effektivt i en markedsøkonomi. For det er prissignaler, investeringer, avkastning og risiko som styrer investeringene. Hvordan skal vi klare å ta vare på de elementene for statlige investeringer, eller offentlige investeringer, som ikke foregår i et marked, hvor det ikke er den type prissignaler? Så det er noen av de tingene som jeg tror det er nyttig å tenke på. Så helt til slutt, vi skal holde på da frem til desember neste år. Nå er vi jo først og fremst interessert i å høre fra interesserte parter om hva som er nyttig. Jeg tenker at hvis jeg skal bruke all fritiden min neste år på dette, så vil jeg gjerne at det skal ha litt praktisk relevans. Og da er det ikke noe særlig stas å lage noe som alle har lest før. Så det er nyttig å få innspill på hva som vil representere en nyvinning og noe som er nyttig for folk. Og så er vi i ferd med å få en egen nettside, så vi åpner opp for skriftlig innspill. Ta gjerne imot det, og gjerne imot tips også fra folk om gode rapporter eller andre ting vi burde lese. Jeg har allerede en ganske lang leseliste for julen, men jeg kan fylle på litt til. Slik at vi tar opp i dette arbeidet det beste av det som finnes internasjonalt, og kan bygge videre på det. Så det var det jeg tenkte å si. Tusen takk for oppmerksomheten. Tusen takk skal du ha. Bare har sånn oppklarende spørsmål. Når du snakker om klimapolitikk i den sammenhengen her, da snakker vi om alt, håper jeg, fra Parisavtalen til et bystyrevedtak om dieselforbud, ikke sant? Ja, det er jo alle, altså, ja. Det kort svar er ja. Ja. Og så spesifiserer jeg, sakset bare ut en liten del av mandatet. Det er også fokus i mandatet på teknologiendringer, for eksempel. Så er det mange ting som skjer i markedene, som påvirker, som også, kan du si, representerer en klimarelatert teknologirisiko. Prisfallet på solkraft, for eksempel. Og til dels henger jo dette sammen med klimapolitikk, fordi at noe av dette er jo drevet av subsidie- og skattepolitikk. Klart. Men det er da, ikke sant, veldig mange nivåer det utøves politikk på, som vil være relevant for dette arbeidet. Det er helt klart, og i Norge så er det jo, har jo kommuner og fylkeskommuner en veldig sentral rolle når det gjelder sentral arealplanlegging, for eksempel. Og det er jo i seg selv et ganske krevende spørsmål. Hvor mange ganger skal et hus bli tatt av flom før du ikke får lov til å bygge opp igjen? Hvem skal ta den beslutningen? Og så eier jo kommuner og fylkeskommuner, fylkeskommunene eier jo det meste av veiene i Norge. Hva skjer hvis de blir satt av flom, og hvor store skal disse veiene egentlig være. Kommunen har ansvar for vann og avløp, og uten at vi liksom har... Hvis jeg skulle gjette på hva den største liksom, fysiske klimarisikofaktoren for Norge er, så er det knyttet til vann.
Og der har kommunene en veldig sentral rolle. Vi skal ikke snakke politikk, for det skal vente vi med. Men sånn som jeg forstår deg, så vil det å vurdere statens eierskap være naturlig i dette arbeidet. Altså, hvordan staten, eller på hvilken måte staten utøver eierskap i et lass med selskaper der staten har aksjonær? Det helt åpenbart sentralt, fordi at vi legger vekt på denne eierrollen for selskaper, og der hvor staten eneste eller den dominerende eier, så må jo staten som eier også være den som tar opp disse spørsmålene. Mm. Tusen takk skal du ha. Vi fortsetter dialogen. Det morsomt å være koblingsboks for oss. Anne.